I denne videoen skal du få se to helt unike funksjoner som du bare finner på HP-maskiner. Så ønsker du deg en ny PC, så må du følge med nå. Hei og velkommen til Hardware Show. I dagens utgave skal du få se på to helt unike funksjoner som du bare finner på HP's bærbare modeller. Det stemmer, Alex. HP har mange nyttige funksjoner som andre produsenter ikke har enda. Og jeg har testet noe som heter HP Sherview. Det blir spennende. La oss se. Når jeg er på seminar, kurs eller kjører kollektivtransport, det ofte jeg oppdager at det en eller flere personer som følger med på skjermen min. Det til tider ganske irriterende, da det kan være anledninger hvor jeg jobber med sensitive data, kundeinformasjon, skriver inn passord eller leser e-post. Og da ønsker jeg ikke at noen andre skal se eller lese den informasjonen. Når jeg pendler og unner meg en 5 minutter med gode tabloide nyheter, hender det også at noen følger med på hva jeg leser. Det kan bli skikkelig brysomt. Jeg skulle ønske at det fantes noe som gjorde at ingen kunne se hva som skjer på skjermen min. Ja, du får filtre som du kan klistre på skjermen, men det bare tungvint og upraktisk. Da jeg til daglig bruker en HP bærbar, skrev jeg til HP om at de ikke kunne fikse dette for meg. Det har de gjort. HP har bygget inn et filter inn i skjermen som de kaller HP Sherview. Du kan enkelt skru filtret av og på med denne tasten. Så når du sitter og leser nyheter, e-post eller annet som du ønsker å skjule for et uønsket publikum, aktiverer du bare filtret. Da kan ingen følge med eller se hva som skjer på skjermen din. Takk HP. Nå kan jeg endelig jobbe sikkert, i fred og ro. Skrev du virkelig til HP? Nei, det gjorde jeg ikke. Men alle vel enige om at det der en veldig nyttig funksjon. Ja, jeg likte den. Alltid i stress når noen sitter og leser nyhetene ved siden av deg. Hva det du skal vise i dag? Jeg har sett på en sikkerhetsfunksjon som heter HP SureStart, som gjør at maskinen din ikke blir hacka. Den vil jeg gjerne se. Det skal du få lov til nå. Ja. Vi kjører på. Takk. Det mye hacking om dagen, og det vanskelig å føle seg helt trygg. Det virker nesten som at uansett hva du klikker på, så kan du bli hacka. Og noe av det verste som kan skje, ifølge HP, dersom BIOSen din blir hacka. Men hva egentlig BIOS? BIOS en liten programvare som klargjør all maskinvare under oppstartsprosessen, og gjør det mulig for operativsystemer som for eksempel Windows til å starte opp. Dersom BIOS blir hacket, mener HP at uvedkommende kan få tilgang til hele maskinen din. Windows, kamera, disk, hele greia. Men jeg vil ikke at hun skal ta over min maskin, tømme kontoen min. Hjelp meg, HP! Ikke la meg bli hacket! Alle de andre PC-produsentene kjøper gjerne BIOS-software fra andre. Men HP har bestemt seg for å lage BIOS-programmene selv for å få bedre kontroll. De har også bestemt seg for å ha to BIOS-versjoner på maskinen sin, og ikke én som alle de andre har. Det dette HP kaller SureStart. Du kan se det selv her når maskinen HP SureStart starter opp. Så dersom hoved-BIOS blir infisert eller angrepet, så fungerer HP's SureStart-teknologi bak kulissene ved å gjenopprette datamaskinens BIOS innen 30 sekunder, hvis den noen gang blir angrepet eller ødelagt. En slags automatisk backup. Takk HP. Takk HP for at du hindrer at min BIOS blir hacket. Hva synes du? Jo, jeg synes det var bra. Jeg jo ikke akkurat noe sånn fan av å bli hacka. Men skal jeg være ærlig, så synes jeg faktisk min funksjon var mye kulere. Kanskje mer nyttig i det daglige for brukeren. Ja, jeg synes jeg litt enig i det. Din funksjon var litt tøffere. Men du får begge fra HP når du kjøper en ny PC, så det jo litt bonus. Ja, og lurer du på hvilken modell som kan ha disse funksjonene, så det jo selvfølgelig bare å ta kontakt med oss, for vi har full oversikt over det. Eller du kan gå på HP sine nettsider. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Still oss spørsmål om det noe du lurer på. Vi ses i en annen video.